Kredinor har mer enn 100 års erfaring med å følge opp ubetalte regninger. Vår viktigste oppgave er å løse saker og gi en god behandling av dine kunder. Vi vet at alle kan glemme en regning iblant, og vi vil gjøre det enklere for dine kunder å betale. Derfor lanserer vi nå nye Kredinor.no med god oversikt og lett tilgang til smarte løsninger som betaling uten login og min side. Du som er oppdragsgiver har Kredinor Online, som skal gjøre det enklere å holde oversikt over hele din portefølje, helt ned til hver enkelt sak hos oss. På Kredinor.no kan du også melde deg på våre kurs og seminarer, og få oppdateringer gjennom aktuelle saker og nyheter. Dette gjør vi for at din virksomhet skal kunne fokusere på det som er enda viktigere, mens vi sørger for at pengene kommer inn på konto. Kredinor, tettere på.